Da skal jeg fortelle litt om livet i skjærgården i tidligere tider. Og jeg skal ikke gå så fryktelig langt tilbake i historien, men det er klart det har vært liv på øyene våre i flere tusen år. Men går vi bare 2000 år tilbake, så nok skjærgården utenfor Nøtterøy og Tjøme ganske annerledes ut enn i dag. Den gangen så sto vannet mye høyere, så for eksempel Tjøme var en rekke mindre øyer, det samme har Nøtterøy vært. Fast bosetting det kom nok ganske tidlig på de største øyene likevel. Overalt hvor det var mulig å dyrke en jordflekk, så slo folk seg til etter hvert. Men de viktigste øyene i nasjonalparken, altså på vestsiden av Nøtterøy og Tjøme, der kom bosettingen i gang for alvor først på begynnelsen av 1800-tallet, kanskje nærmere midten av 1800-tallet. Det var ofte småkårsfolk som flyttet ut, fikk lov til å kanskje ha en ku, en sau eller to, gjerne mot arbeidsplikt overfor jordeieren, som kunne typisk være en bonde på Nøtterøy eller på Tjøme. Men det var ikke bare fattigdom og armod. Livet i skjærgården det kunne være så mangt, avhengig av hvor på samfunnsstigen du befant deg. Jeg innleder med å vise et bilde som jeg er veldig glad i. Det er Christian Krogh. Bildet heter Solskinn. Det er malt på Sandø i 1880-årene. Og jeg ser jo dette er en liten jente som har vært nede i strandkanten. Hun har renset makrell til middag til far kommer hjem. Nydelig lite bilde. Og det er klart at livet i skjærgården var kontrastfylt. For det kunne også se sånn ut som dette her. I disse tider med global oppvarming så er det lett å glemme at vi hadde faktisk isvintre med kulde og frost og i det hele tatt store problemer. Dette her er tatt under krigen. Krigsvintrene var kjent for å være ekstra kalde og isfylte, og det ble sagt at den gangen kunne man gå på isen til Danmark. Så sånn kunne det også se ut i skjærgården vår. Jeg var inne på bosettingen. Den gangen så var det egentlig flere kategorier mennesker som kunne bo på øyene. Typisk de litt større øyene, småbruk, jordbruk, fiske, ikke å forglemme losing. Dette bildet her er en annen kjent norsk kunstner, det er Eilif Petersen. Bildet heter Losenken på Sandø, og er malt rundt 1890. Vi vet til og med hvem hun var enke etter, Gunder Olsen, los på Sandø, som omkom sammen med en av sønnene sine i en drukningsulykke ved Langesundsfjorden. Det kunne være harde bud. Dette her er et veldig rørende bilde, synes jeg. Det viser familien til losbåtmann Lars Pedersen fra Hvasser. Og dere ser enken Marie med parets 6 barn. Men Lars er med på bildet han også. Da de var hos fotografen i Tønsberg, ikke lenge etter at Lars var omkommet med losskøyta gå på, så hadde man med seg bilde av far. Og det beste man hadde, det var den gangen han var i marinen. Så han er rett og slett montert inn i bildet for å være sammen med familien sin hos fotograf. Jeg synes det er et veldig, veldig rørende bilde. Et annet bilde som er kanskje minst like rørende, og som på en måte har forfulgt meg i 40 år, det er i hvert fall 40 år siden jeg så det bildet første gangen, og jeg har aldri greid å glemme det. Dette er de 3 ildverksjentene, altså fra øya Ildverket i nasjonalparken, eller Elverksjentene som man sier på dialekt. Ildverket ble bosatt i 1840. Da flyttet det et par familier og en ungkar ut til Ildverket. De hadde fått lov til å bosette seg der av bonden som holdt det inne på Tjøme. Første vinteren tilbrakte de i en hule.
i mangel av hus. Etter hvert så fikk de kjøpt en gammel drengestue fra en av øyene litt lenger inn i fjorden, fraktet det på isen utover, fikk satt det opp. Etter hvert så bodde det 3-4 familier og kanskje så mye som 15 mennesker på ildverket. Det har vært en utrolig kummerlig, fattigslig tilværelse. Man kan se sporet etter dem den dag i dag. Ripsbusker, et kirsebærtre, fortsatt står der. Vi kan se hvor de har hatt ferskvannsoppsamlingen sin hen. De har laget små kanaler og dammer i fjellet ovenfor der som huset sto. Og dette bildet her, det er tatt av de 3 siste beboerne på ildverket, de 3 søstrene. En dag sånn rundt utbruddet av Første verdenskrig. Det var Olava, Andrine og Anne Sofie. En av dem, hun ble etter hvert gift, flyttet til sin mann i Holmestrand, ble snart enke, flyttet tilbake igjen til ildverket. Da var det bare de 3 ildverksjentene som bodde der. De livnærte seg av det de kunne greie å få ut av naturen. Det var altså sanking av måkeegg, det var fiske, de drev sikkert litt byttehandel med skuter og skip som kom forbi. De fikk lov å ha en sau, etter hvert en ku. De hadde slektninger inne på Hovedøya på Tjøme, som sikkert hjalp dem litt en gang imellom. Men allikevel, når du ser på dette bildet her, så ser du det er armoden som stirrer deg inn i øynene, disse 3. Og det skulle ikke gå så bra med dem etter hvert heller. Først så døde Olava, tror jeg det var. Så var det 2 igjen, hvor da Andrine var sterkt handikappet. I 1923, da døde også Anne Sofie. Andrine var alene igjen. Det ble fortalt at hun greide å dra seg fram etter hendene over svabergene, inn til hun fikk ropt om hjelp til en båt som kom forbi. Og sånn kom da den siste fastboende på ildverket i land. Og skjebnen ville ikke bedre enn at hun ble da plassert hos en bonde på Tjøme som hadde ord på seg for å kunne greie å få den siste resten av arbeidskapasitet ut av fattigfolk. Der døde hun da etter 1 år eller 2. Det er historien om bosettingen på ildverket. Men det var også det gode liv. Jeg har vært innom både Christian Krogh og Eilif Petersen. Og det er en egen rar historie, jeg skal ikke gå så veldig inn på den, men alle har hørt om Skagen-malerne. Og de norske malerne som også deltok på Skagen. Det ikke så mange har hørt, det var at en del av de samme norske malerne, de sommeren de ikke var på Skagen, var de faktisk på Sandø i nasjonalparken. Eller Sanni, som vi sier lokalt på dialekt. Det startet i 1880 egentlig. Christian Krogh, Fritz Taulow og Eilif Petersen kom seilende nedover, kom til Sandnessjøen, syntes det så koselig ut der. Banket på en av dørene i et av husene på Sandø. Der møtte de enken Anne Marie, for øvrig min tippoldemor, og lurte på om de kunne få losjeres inn der. Det gjorde de. De sa de hadde ikke stort å betale med, men de kunne betale med bilder, og så skjedde også for øvrig. De må tydeligvis ha likt seg, for de kom igjen flere år utover i 1880-årene. Så stort sett de somrene de ikke var på Skagen, så var de på Sandø. Dette bildet her er malt noen år senere. Det er moren til Eilif Petersen som sitter modell. Men hun sitter altså inne i min tippoldemors stue. Og grunnen til at jeg har tatt med det bildet her, det er rett og slett for å illustrere at det var ikke bare fattigfolk som bodde i skjærgården. Man ser her er importerte møbler fra Holland, her er blondegardiner, her er blomster i vinduet. Det er ikke en fattig stue dette her. Så man kunne ha det gode liv. Og helt typisk, flere av familiene som bodde på Sandø, de var samtidig skipsredere, altså seilskuteredere. Andre kunne være loser, som også tjente ganske godt etter datidens forhold. Og det var ikke bare strev. Dette er fra Vaskalven. Den vesle jenta der har jeg faktisk møtt. Da tror jeg hun var over 90, og det er noen år siden det nå.
Men det vesle Else Abrahamsen og mamma Kjersti, tror jeg, Kirsten. En solskinnsdag på Vaskalven, og selv legger merke til den fine vesle tøydokka som Else har med, og spør som ikke søndag, siden hun har så fin sløyfe i håret også. Så ja da, det var arbeid, men det var også lek på øyene. Men det var hele tiden et liv i pakt med naturen. Dette her synes jeg er et litt morsomt bilde. Vi har alle hørt om dunværen i Nord-Norge. Dette her dunværet på Færder. Og det var altså fyrvokterfamiliene. De bygget små hus til ærfuglene som kom hver vår for å legge egg. Og de passet på at ærfuglene fikk ruge i fred. Og som betaling så kunne de hente da dun etter ærfuglene når ungene var bokstavelig talt fløyet fra redet. Dette er også Færder, morsomt bilde som ble tatt av et ukeblad i 1930-årene, som hadde da stor reportasje fra Færder fyr. Og dette her er fyrvokterens private have. Det sies at jorda derfra kom fra Hvasser. Hver gang man var inne en tur og skulle handle eller andre ærend, så tok man med seg en sekk med jord og hadde å spe på hagen. Så her ble det altså dyrket blomster, og det ble dyrket grønnsaker. Gjerdet ble påstått både som le og for å hindre for mye sjøsprut når sjøen sto på som verst der ute. Ellers så var jo mye av leken i skjærgården den gangen, det var framtidig jobbrelatert, kan man si. Dette her det er to av mine onkler, Magnus og Harald. En gang, det må ha vært rundt 1920, tenker jeg, ut fra alderen å dømme. De har laget seg båt selv, det imponerende navnet Døden, med dobbelt fokk og storseil og det hele. Helt klart for å forberede seg i yrket. Den ene, eller begge var i perioder til sjøs, den ene forble sjømann, den andre ble fisker etter hvert. Typiske yrker for de som bodde i skjærgården den gangen. Ellers er det klart fiske var noe som var viktig for de som levde i skjærgården på 1800- og 1900-tallet. Dette her er tatt rundt år 1900 i Sandnessund på Hvasser. Dette viser yrkesfiskere fra Østfold, så vidt jeg vet, i havn i Sandnessund. Og den gangen så var det et eventyrlig sildefiske i Oslofjorden. År etter år storskilla inn. Det var et fiskemottak ute ved Kløvningen, hvor oppkjøpere kom hver eneste ettermiddag fra Kristiania og byene i fjorden, kjøpte opp og reiste inn og solgte på markedene dagen etter. Så vidt jeg vet, så er faktisk det sildefiske årsaken til den store flotte moloen på verdens ende. Det ble påstått at det var en ordfører på litt senere, 1900-tallet, som så for seg at silda skulle komme tilbake, og da var det viktig å ha klar havn. Den havna, den drar vi alle stor glede og nytte av i dag. Annen type fiske, bunngarnfiske, det var jo forbundet med rettigheter å ha disse bunngarnene. Først og fremst fisket man laks i disse her. Jeg kan godt huske at man i mange, mange år hadde for eksempel bunngarn utenfor nordenden av Sandø, og på østsiden av Ildverket. Og det var økonomisk viktig å ha retten til å drive med bunngarnsfiske. Damene, ja, hvor er de i dette store bildet? De var naturligvis hjemme og drev husholdningen, og drev småbruket, og drev med veldig mye annet rart, fra å sette garn til å sette barn til verden. Og man drev et veldig aktivt foreningsliv. For et par år siden så utga Hvasser og Brøtse historieforening en egen bok faktisk over foreningslivet på de to små øyene hvor det aldri har bodd mer enn 500-700 mennesker. Og det var altså avholdsforeninger omtrent i annethvert hus, og det var samemisjon, og det var alle andre mulige misjoner, jeg vet ikke hva. Og grunnen til at det er stort sett damer, de er på tur her for øvrig, på Krukesletta ved Sandnessund på Hvasser. Grunnen til at det er mest damer er selvfølgelig mannfolkene, de var til sjøs.
Og der kunne de forbli i flere år av gangen. Helt vanlig at man var borte for eksempel i 3 år. Min fjerne slektning Fredda Fredøy, forlagsmann og forfatter og veldig mye annet rart, han utga en bok som het Kan du huske? En gang på 1960-tallet, om sin oppvekst på Hvasser for på begynnelsen av 1900-tallet. Og han skriver at far, det var en figur som kom hjem hvert 3. år og ga ungene juling, og en stund etter at han var reist, så kom det en ny bror eller søster til verden. Men det kom andre etter hvert også som oppdaget skjærgården, og ikke minst sommergjestene. Dette her, så vidt vi vet, det hytta til den første sommergjesten av dem alle sammen. Og det var altså greven på Jarlsberg. Dette den såkalte grevestuen på Mellombolærne, som for øvrig Mellombolærens venner har gjort en fantastisk jobb med å restaurere. Vel verdt et besøk i dag. Her kunne greven med familie flytte ut, da gjerne i mai, drev en husholdning, også den i veldig pakt med naturen. Man allierte seg med de som bodde fast på øyene, på leveranser av egg og fisk og hummer og bær og frukt og hva det måtte være, og levde herrens glade dager sammen med inviterte gjester. For øvrig i stil med mange av sine standsfeller i land som England for eksempel, hvor dette her med gods på landet skjøt virkelig fart omtrent i samme tid. Men vi får vel bare innrømme at det var litt mer beskjeden målestokk over godset til greven på Jarlsberg. Malerne har jeg også vært innom. De oppdaget som sagt skjærgården i 1880-tallet. Dette gubben selv, Christian Krogh. Han var for øvrig hele sitt liv som maler fascinert av sjøen og sjøens folk. Det var et fast tema som man kom tilbake til om igjen og om igjen og om igjen. Og jeg var inne på forbindelsen Skagen og Sande. Dette ikke Skagen, men det ved Sandesund. Og det rett og slett på Kruges pensjonat sommeren 1895. Et morsomt bilde som skildrer noe av miljøet og viser at skjærgården var i ferd med å bli oppdaget for alvor. Takk for meg.